Jeg så på en fan av den nye videoen på en kanal. I dag spiller vi Fortnite på den hide and seek og sånt. Og jeg vil bare si at det skal bli bedre redigering. Om ikke så lenge, alt for lenge. Så da vil jeg bare si, ikke glemme å abonner og like. Og så ses vi inn i videoen. Så da sier jeg, kos deg med videoen. Ikke drep meg. Og vi jeg har hide and seek i Fortnite. Og hvis da er jeg skal telle, og dere skal gjemme dere. Tar noen meg, så tar jeg den som prøver, den som tar meg, har hun, den dreper jeg, og den andre vinner. Sånn. Jeg teller til... Ok, bruk Rift to go. Gidder du å bruke Rift to go på meg? Den? Ja, den. Takk. Ok, start. Da starter vi. Eller, nei, ikke start nå, fordi du kan gjemme seg. Ja, si fra når du er klar, så gjemmer jeg meg bak. Her er jeg da. Da har vi startet. Hey, Oliver, nei, Alvin, se. Ok, hallo, Martin. Martin. Ok, vi ses når de er ferdige å gjemme seg. Sånn, da skal vi finne de to lurebokene her. Vi ser. Jeg vet på at ingen klarer å finne meg. Så typisk gjemmes. Hør der, rart der. Det her kommer til å ta lang tid. Jeg hørte en! Hvem er det som har på sånn musikk? Har hun? Det er ikke meg. Det har hun. Jeg har jo ikke mobil engang, jeg. Du synes jeg hører noen, jeg. Å, jeg hørte Oliver skyte. Oi, jeg fant et hjemmeste. Jeg hørte Oliver skyte. Da kan det hende. Hørte du det bedre nå? Han hørte over hele mappet. Kan du gå på TV-en her? Nei, man kan ikke det. Jeg skal teste, for det kan hende det. Nei, man kan ikke det. Nei, man kan ikke det. Hva er det jeg sa? Hvor er det? Jeg gamer har rundt 2-3-4 abonnert på min kanal. Ja. Jeg skal... Kan ikke så glemme å abonner på meg. Hvor er det folk her? Ikke abonner på han. Abonner på han, og ikke abonner på Harun. Han har ikke YouTube da. Jo, han har det. Jeg har det. Jeg gjør ikke det. Ok, nå må jeg ha litt... Men følg TikTok-en til Extreme Racco. Hvorfor det? For man er 700 følgere. Man er snart oppe 1000. Her da, her så jeg nå. Please stopp og self-promote, vær snill. Jeg kan ikke la deg abonnere på meg, Martin, for du mobber meg på videoene mine. Delete. Hvor er det folk her? Jeg delete alle. Jeg hører deg gå, ja. Jeg hører deg gå ved siden av meg, liksom. Jeg hører deg gå forbi, Oliver. Og nå går du ikke forbi. Jeg kan bare skifte. Hvis jeg hører. Er det noe inni her? Hvor i svarte er det folk her? Inni der? Nei. Ja, men særlig gutta, ingen sa promoting, fordi det er bare... Jeg vet hvertfall at jeg ikke kom... Oi, er det noe nede i bassenget? Det går ikke. Hem. Det går en... Ingen her. Hvor er det folk her da? Jeg hører han gå, ja. Jeg hører Oliver gå. Er det? Nei. Ja. Jeg hører. Jeg hører det gå. Er det ikke en ny buske her? Nei. Oi, det er nærme. Åh!
Jobba. Ok, kommenter nedenfor hvis Oliver er god på å lete på Heidensyk. Og hvis vi får... skriv i kommentarfeltet hvis vi skal... Skriv i kommentarfeltet hvis vi skal få ha flere Heidensyk-videoer. Ha, hvor er det folk her da? Jeg kan gjøre det. Alle her kan det. Ja, jeg tror det. Ja. Hvor er det du er? En like, gutta, en like, så kan Olvi kanskje bli bedre enn Heidens lik. En like, jeg hører Oliver, ærlig. En like er like en player for Oliver som kanskje kan bli bedre i Hide and Seek. Jeg skal bedre, bli bedre enn Hide and Seek. Ok, jeg tror jeg har mistanke for hvor du er. Inn i peisen. Oh no. Jeg hørte deg gå forbi! Aha, hvorfor kan jeg ikke gå inn i peisen? Ja. Nå hører jeg deg. Nå hører jeg deg veldig. Han er det. Han er rett ved deg, og vær stille, Harun. Ok, sorry. Kan du se meg, Alvin? Nei, Martin? Alvin, han har jo funnet deg. Nei. Han har jo det du bare... Er du oppe i peisen, Alvin? Nei. Kanskje. Jeg ser. Jeg kan ikke gå på peisen. Det er noen andre i peisen, jeg kan ikke si det. Nei. Harun, du sa hvor jeg var på en måte. Ja. Dere er muta, Martin, ikke sant? Ja. Fordi vi har video. Men hvorfor? Ja, men han er jo bare med. Han gjør jo ingenting. Hvor er du? Skal jeg kjøpe Samsung smartwatch? Alvin, han har funnet det allerede. Nei, han har jo ikke det. Okay, Alvin, det han kommer seg jo bare ikke inn. Alvin var oppe i peisen, vel? Jeg vet ikke. Du kan jo ikke. Du må sjekke før du vet det. Men jeg vet jo at du er det, da. For da har han så det. Og jeg vet, for det var noen luringer der, sånn. Harun er borte ved den der svømmehuset. Ja, han kan jo si det. Han kan jo si kom ut av peisen mens jeg gjemte deg. Kom ut av peisen hvis noen gjemmer seg der. Jeg danser som et hint. Kom da. Alvin, jeg ser deg! Men jeg... Han har funnet deg, Alvin. Ja, men Harun kan jo ikke si hvor jeg er! Han gjorde... Jeg gjorde ikke det. Ok, Alvin! Nei, Alvin! Harun er der! Harun er oppe her! Alvin, vent! Harun er oppe her! Harun er oppe her! Takk for at dere var med, og da ses... Ja. Vi tar en runde til vi, så da må alle dø først. Alvin! I see you! Men skal vi 1v1 i mappet? Hva da? Ok, det blir med en til mappet. Martin blir med. Ja, jeg skal bare... Hvis jeg gjør sånn... Hello, Martin! Skal du bli med på Hide & Seek? Ja. Martin, jeg er ikke Alvin. Hvor er du? Han er i Japan. Han er inne der. Han er inne i den busken rett der. Han er der. Ja. Oh, der. Han har funnet deg, Alvin. Takk. Okay. Men der skal jeg si hvor Harun er neste gang. Harun er inne, men det var litt dårlig aim. Jeg skal si hvor Harun er neste gang, fordi han sa hvor jeg er. Vi skal si hvor Harun er. Jo, jeg skal det. Nei, da blir han kicka. Ey, Oliver, jeg våpner. Ja, men da blir Harun kicka, for du må Harun sa hvor jeg var. Du må ende game, Oliver. Åja, det er sant. Vi ser. Du må bytte til... Men Harun, drep Oliver. Åh,
du nå? Har hun eit okay, men du må switche team til, switche team 16. Til ja, men jeg ikke Martin. Ikke start game, ikke start game. Ja, derfor jeg ikke prøvde da, dine robbeballer. Akkurat det du er. Du vet egentlig det jeg sa, ingen mening. Kupla! Det er sant, da har hun ikke sett at jeg gir. Hvorfor starter du game? Jeg får ikke switche av meg. Ok, jeg fikk switche akkurat. Ok, da starter vi! Ja, men dere, så teller jeg her. Martin, er du med? Hvilke timer dere på? Harun har jo ikke... Åh, jeg gutter! Team 16! Jeg gutter, jeg gikk på team 2, jeg. Team 16 skal dere på. Ja, men samme det. Da er det... Hey, Harun, jeg følger etter deg. Harun, vent! Ok, jeg venter her, jeg. Men vi ses når de gjemmer seg, de. Sånn, da er vi tilbake her. Det, jeg kan snakke med dere da, vet du. Hallo! Mm. Mm-hmm. Hei! Hei! Ok, da skal jeg finne! Jeg hørte Oliver nå, allerede. Ja. Oi, du gjemmer deg bak den der spennende greia, da, ikke da? Ja, men gå i gamechat og si det til meg. Gå i gamechat, jeg vet hvor du gjemmer deg. Vi ser da, noe med profil. Vi kan forbi igjen. Alvin, gå i game channel. Ok. Kan jeg også? Ok, da må vi finne de her, ja. Martin, din troll? Nei, men det gikk ikke. Jeg... Hey, Oliver! Ja? Oliver! Ja? Mute meg, Harun Alvin. Ok. Hei, dere! Men det går ikke. Jeg må høre dere, for jeg hører noen i hvert fall. Jeg hører noen veldig godt her. Men det er ikke Snitcher og deg, Martin. Jeg tror det var tisset på meg. Har du tisset på deg, Harun? Nei, jeg kødde. Jeg hører noen! Jeg tar slutt om Harun er en baby. Oh. Det er du som kaller en Tyril baby. Jeg har hørt en gang i det, vet du. Not. Hørte noen det skulle? Not. Hørte noen da? Nei, jeg er for langt unna. Hørte noen Billy Bounce? Gå litt nærmere vannet. Ah! Se bak deg, se bak deg! Det er klutselig. Jeg er så dum, jeg er så dum! Ok, nå må du vente må... ved starten, for nå må jeg finne de andre. Ok, ok. Oliver, det er så dum. Ja, jeg har en tura på vei, Martin. Jeg kommer til å vinne. Nei, ass. Et lite tips da, jeg kan si at jeg gjør meg også et sted der. Det er på en måte... Nei, vi må si om vi er hjemme på skjute eller inne. Jeg må ute. Jeg er hjemme inne. Ok, det her er ikke for å avsløre det, altså. Nei. Dette var ikke siste, men... Det går an, du vet at det går an å gå igjennom malerier, Oliver? Ja. Ja. Ok, bra. Se. Det går ikke an å gå igjennom det maleriet. Er det noe der? Skal jeg begynne å finne? Jeg begynner å finne deg ute, ja. Eller lete. Hva var det? Jeg vet ikke om du kommer til å finne meg. Og når du nærmer, Oliver.
Da er du veldig snill med meg. Vær stille. Kunne ønske jeg kunne spectate Oliver eller noe. Hvor er... Oi, her. Det har jeg ikke sett før. Gutta og Lisa er på. Jeg er tilbake. Jeg måtte bare gå og ta på meg pysjen min. For jeg faktisk har lyst til å sovne og sånt. For det var ikke i morgen. Hvor er det? Kan jeg si hvor Alvin er? Nei! Jeg sier det. Han er der, jeg kudder! Ingen der! Oliver? Ja? Oliver? Ja? Bryr du deg sikkert mye om... om Marte slår opp med deg? Begynner å gråte? Det tar vi ikke på kamera. Martin, hvor er du? Er det ikke meg, ja? Ole! Ok. Du så at jeg var veldig nærme når jeg var der! Jeg tror ikke det! Hva er riktig til sammen, Spindler? Husk at du går an å gjemme seg oppi plappen. Eller oppi de... Nei, det kan du jo ikke si, Anne! Det går jo an, da. Du sa... Du... Jo, det går an i midten. Ja, det går. Hæ? Det går an. Ja, men du vet, du spotta meg. Du vet hva du sa der jeg var. Ok, jeg tror det var video for i dag, fordi jeg fant ikke det. Dere ser at dere vant! Ok, ikke treffet. Ja, dere vant! Martin og... Men vi må vise hvor vi gjemte oss. Ja. Kom til meg, der jeg skytter nå i bassenget. Oliver, kjære Oliver bak deg. Jeg gjemte meg her, jeg. Aha. Prøv å drepe meg nå. Hei! Ja, det var i hvert fall video for i dag. Martin og Alvin vant, og Harun han vant ikke. Han tatt det. Jeg vant ikke, jeg vant ikke. Ja. Det var video for i dag, så da ses vi i en annen video. Og ikke glem å abonner på Alvin og meg. Så vi ses i en annen video, men ikke glem å abonner og like. Så ses vi i en annen video. Ha!